Se der. Der kommer en liten jente syklende. Her er det viktig at jeg passer ekstra godt på og sykler rolig forbi. Der står det en gruppe ungdommer ved T-banen. Jeg ser dem, men de ser ikke meg. Kanskje greit å bruke klokka, sånn at de er obs på at jeg kommer. Et lite pling bare. Der kommer en syklist mot meg. Jeg venter med å sykle forbi den gående til han har passert meg.